Takk, president. Profitører, superrike, Sveits, milliardærer, laksebaroner. Dette er ord som har gått igjen i salen her i dag. Mye brukt av Rødt, SV, Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Men de aller fleste som må betale formueskatt, kan altså ikke flytte fra Norge for å spare skatt. De må være her, de må ta ansvar for bedriften, ansatte, kundene og fremtiden. Den sterke misnøye med regjeringens politikk, den er ikke begrenset til laksemilliardærer og andre superrikinger. Nei, det er gjennomført en bred og omfattende undersøkelse i norsk næringsliv blant medlemsbedriftene til NHO, Virke, Norges Rederiforbund og Finans Norge. Og til sammen er tusenvis av medlemsbedrifter av ulik størrelse og i ulike næringer spurt. Og hvorfor lytter ikke regjeringen til deg? Kun 3% av de spurte sier seg fornøyd med regjeringens skatte- og avgiftspolitikk. Betyr ikke dette noe verdens ting? 7 av 10, altså 70%, sier de forventer redusert driftsresultat. Betyr ikke dette noe ting heller? Og 5 av 10, altså halvparten av de spurte, sier de venter reduksjon i antall årsverk som følge av regjeringens skattepolitikk. Og betyr heller ikke dette noe? Dette rammer helt vanlige borgere, helt vanlige bedriftsledere. Det rammer ikke de superrike, kun de. Det driver disse karene her og folkene her, de driver næringsvirksomhet i hele landet. De sysselsetter folket, de har lærlinger, de betaler skatt, de drifter dagens virksomheter, de innoverer, de skaper morgendagens arbeidsplasser og står for sin private risikokapital. Velferdsstaten er helt avhengig av disse helt vanlige menneskene som også betaler formueskatt med å tappe bedriften sin for egenkapital. Og regjeringen ser det ikke. De blir rammet av en kraftig økning av formueskatten og utbytteskatten, og en økning av arbeidsgiveravgifter, og ikke minst høye strømpriser. Og det er dette, sammen med en helt ny utfordring og en helt ny usikkerhet, der man kan få endre rammebetingelser for sin næringsvirksomhet over natta av regjeringen, som er krevende for svært mange. Mørland gikk opp på talerstolen her i stad fra Arbeiderpartiet, og så sier han det at det var ikke et problem. Børsen var sky high, gode verdier. Halvparten av verdiene på Oslo Børs er eid av den norske stat. Halvparten av verdiene på Oslo Børs består av oljeselskap. Og grunnen til at børsen er verdt mye, det er fordi at gassprisen er skyhøy i Europa. Og hva betyr gassprisen for strømprisen? Ja, det er høye strømpriser. Og dette synes Arbeiderpartiet er god politikk. Det er merkelig å høre. Takk.